Heimsma 3, heilsa og vælvera. Og i öllum heiminum lever folk langer og sunnare enn de gjør det før. Det er så vidt mellom anna av store menneskene og i badnadeia mellom bøtt under 5 år. Tallet fallet ved 30%, så gjelder 1950. Gåa gongten senaste årene årsaka av at folk blevet rykare og har til råd til mer fjellbrøttan kost og rent dretjevakt. Men gåa gongten skilda særlig til at vi då beter av nyrberga deilige sjukur ved kroppsettingar atlanon og har finnet bedre atgang til laknahjelp. To nudja sjukur komnar som i større mån høytta okkara heilsa. Hva skildast også livsførslo, dosking og verulagsbrøtingar. Livsstukksjukur som diabetes, hjärta-kärrsjukur og krabbamein. Eisene økter vante for allheimsfarsetton som til dømes COVID-19 og bredde seg ut atlan heimen i 2020 og økter vante for mentalum mistjunaie. Avlegganar av heson kunne være misnøysla av alkohole eller vilsevnon og kunne enda føre til at folk tager luivi av seg. Sånn heilsa og tjuvnauer spenner vuja. Toi, det snur seg bæg at folk skulle leve et sånt liv her det truvas kroppslige og mentalt. Folk som truvas mentalt og som til dømes ikke lever fadergadømme og som har en utbyggving megna betur at gjøre skila gå vel. Kroppsliga og mentala hälsan til menneskjon en forstreit for glede og å skapa et trygg samfunn som mennast. Heimsma 3 skal du trygge ødlan aldersbalkon et så godt liv og gåan trivna. Arbeidet skal fire at trygge ødlan menneskjon avgang til laknahjelp og sjukrahus og ikke minst eisene at trygge at ødl har råd til å gjalda for gjetta. Heita skapar en framtøy her ødl heimsesbød vil ha koppsett mot å ta imon olvarslige badnasjukon som vi for lengart husvejane har funnet vitjefyre. Til dømes, meslingar og tobersklar. En heim her vi 4 byrja og vitjera smittande sjukur som AIDS, malaria og COVID-19. En heim her vi då betur av 4 byrja mentale mistjunaie og fordra for sjålmorgon. En heim her menneskje ikke vil eitra og gjør noen dretjevatt eller luftdøsting. Dette setna en veksande avbjøring. En heim her vi gjør okkara yttersta til tess å fåra for vannlokken, til dømes ferslevannlokken og taime vannlokken som henda heima. En heim som fyrebyrger luftstulsjukon som diabetes, krabbameine og hjärta-kärrsjukon. Sjukur som gjør livet til menneskjen verre, stittada og dyrar for samfellet. Men vi lever frambeges og gjennom heime, her til dømes 800 kvinner og 6.000 pinkebød kvante dødja i samband med føying. Hele 95% av hesson dessfødlån henta i fatakon London og kunde i aller fleste føren være omgingen kvinner hadde haft adgang til diktagoa borajosp. En danskur NGO-fellesskaper hever sett seg som mål at få hese av underlige tølene nye. Maternity Foundation hever ment en app som gir helsestartfød rundt i heimenon for å bjerga livet. Safe Delivery App. Aller fleste dessfød som hender i samband med bandspor og føying kunne nemlig fyrirbyrgjast ved at mamma og bad få diktergåa hjelp fra helsestartfødgon som vita hvordan en stekker bløyingen, hvordan en får liv i etter et bad og hvordan en får at brune kommer ui. Og i jøknon appena kunne helsestartfødgjene leida seg råd, få vending og finne hjelpsbarfilmer. Via bruka appena ber til å effektivan hot at minka og mauer og pinkabadna deia. Heter det dømi at vi tøkne og internettet menna nyskapande som bjarga fölkje og løyser avbjøringar. Men løsner som hesar kunne alls ikke standa ensamadlar. Flere uiløver skulle gjerast av helseøgjnon og i menningarlondnon. Hetta merker mellom anna eisne at flere helsestartfolk skulle utbygglast. Heimsma 3 arbeider fire at gjøre helse og trivna mellom menneske og betre. Og just her kan trygge menning innan hine heimsmalene. Du er ikke heimsmal, stender ensamalt, og sammen kunne de brøyde heimen. Om du vil vite mer om, kan så vidje heimasøyene snær.fo/heimsmal.